Vi er all in. Det er en situasjon der det S4. Oskar må ha et S for å holde seg live her mot Øyvind. Det klart for en flopp. Ingen S på floppen. Det heller ikke noe mulighet for noe fløsjedrag her. Og det kommer en knekt, og det bare et S som kan holde liv I Oskar her. Og der kommer den toer, og det betyr at vi har vår første finaledeltager klar I det som var en reprise av NM Heads Up Online I år. Den gangen var det Oskar som gikk seieren ut. Denne gangen så det vår doble Norgesmester. Du vant første året, du vant tredje året. Det begynner å bli en stund siden. Det gjør jo det. Så ja, nei, det på tide å være med et nytt forsøk på en titel I headsetet. Jeg kan si såpass som at oppe på TV-bordet akkurat nå så det en liten chip-lead til Espen Ullen I Ørsta. Har du noen drømmemotstander? Nei, jeg vil ikke si det egentlig, men det har vært veldig gøy å møte Espen selvfølgelig. Det tror jeg alle ville følt med det han har gjort det siste året selvfølgelig. Nå holder jeg mikrofonen foran det som ganske viktig her, fordi på den der så det to stjerner. Det to Norgesmestertitler, begge har kommet I Heads Up. Du prøver å påstå at du ikke kan dette spillet lenger, nå nekter jeg. Jeg vil ikke si at jeg prøver å påstå det da, men vi får se om det jeg kan fra før fortsatt holder I dag. I finalen også. Lykke til. Tusen takk.